Yo, okay, focus, let's go. Mic check, focus. Mic check. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 11, 12. Yeah. Kom igjen. Gjerne, det er ikke det. Det er sensasjon. Ok, jeg starter. Ja, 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 ja. Nei, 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 nei. Ikke nå igjen. Ja, men jeg føler meg som en verdig gangster. Det funker bare ikke. Her, vi har øvd på flere ganger! Vet du hva, det er bare en ting å gjøre. Hva da? Remix! Men vær så snill, det ikke farlig å suge knæret hans. La noe flytte, la noe stor, altså, og kjøre på. La, så for langt. Vær så snill. Det blir ikke suging av tårer.